Hos ABC Hus ønsker vi å gjøre det så enkelt som mulig for deg å bygge hus. Og nå skal du få se hvordan vi gjør det. Aller først finner du en tomt hvor du ønsker å bo med din familie. Deretter velger du et hus som passer best til dine behov. Neste steg for deg blir å booke en ansvarlig graver som kan ta ansvar for grunn- og gravarbeidet. To måneder etter bestilling er huset klart til levering på tomten. I mellomtiden er tomten blitt gravd ut, grunnmuren er støpt, og det er blitt klargjort for montering av hus. Huset kommer i prefabrikerte elementer, som er bygget innendørs på fabrikk i tørre og kontrollerte omgivelser. Elementene er sortert på lastebilene, slik at disse løftes direkte fra transporten og over på sin plass med en gang. Uten mellomlagring. Når huset er tett, etter ca. en uke, betyr det at tiden huset har vært åpent og utsatt for vær og vind, er redusert til det minimale i forhold til tradisjonell husbygging. Våre håndverkere har bygget husene mange ganger før, og er derfor rutinerte og utfører hver minste detalj nøye. Veggelementene inneholder kledning, stenderverk og isolasjon, hvilket betyr at når disse er montert, kan arbeidet innendørs starte opp. Men før jobben inne starter, gjennomfører vi alltid en fuktkontroll av veggene før disse lukkes. Flesteparten av baderommene til ABC-hus er også bygget helt komplett ferdig innendørs på vår fabrikk. Når de kommer på lastebil til byggeplassen, er alt av rørarbeid ferdig, varmekabler og flis er lagt. Toalett, dusj og servant er montert, sammen med lys- og elektroarbeid. Rørlegger og elektriker legger sine rør og gjennomføringer, og gjør seg ferdig med steg 1 på kort tid. Deretter kan arbeidet med innvendig gipsing starte. Alle overflater kles i gipsplater, som gir rommene en slett og fin overflate. Når snekkerne har gjort seg ferdig med gipsingen, kan maler starte med sparkling og maling. Like etterpå legger flislegger flis i gang og vaskerom. Når denne prosessen er ferdig, kommer elektrikeren og rørleggeren tilbake og utfører steg 2, som er montering av spotlights, stikkontakter og montering av baderom og teknisk skap fra Cardia. Deretter kan kjøkken monteres, gulv legges, trapp settes på plass og lister rundt dører og vinduer monteres. Byggeprosessen er nå ferdig. Og livet i drømmehuset kan endelig starte.